Sånn, da er jeg live, tror jeg. Jeg håper at for de av dere som får med seg meg nå, så håper jeg at dere hører meg og ser meg. Det er hyggelig om dere gjør det. Si gjerne en liten hei eller ja i kommentarfeltet hvis dere hører på. Jeg tenkte å dele et punkt i dag som jeg er veldig fan av, om jeg skal kalle det topp tre av alle akupunkturpunkter som finnes. Eller akupressurpunkter, for å være helt presis, fordi vi skal ikke sette noen nåler, vi skal bruke fingeren vår til å stimulere punktet. Eller andre typer ting som for eksempel en penn eller en laser kan man også bruke for å stimulere akupressurpunkter, som er det samme plasseringen som akupunkturpunkter. Jeg er litt sånn, det har vært litt mye i dag, fordi elevene mine i akupressurutdanningen hadde første eksamen i dag, og det var veldig spennende for dem og for meg også, å se hvordan det gikk. Det har gått veldig, veldig bra, så det er veldig, veldig gøy, og sikkert noen kilo lettere, tenker jeg, disse elevene. Men vi har kommet godt i gang med akupressurstudiet, og det er veldig, veldig spennende. Men som for de av dere som kjenner til kinesisk medisin, så er jo det en liten sånn omvending av tankesettet, fordi vi tenker jo kropp og helse og egentlig alt på en litt annen måte. Noe er veldig kjent, men en del annet er i kroppen er satt sammen på en litt annen måte. Da. Så derfor er det bra å kunne vite hvis du ikke tar denne utdanningen, og vite om noen punkter som du kan også bruke selv. Da. Og i dag så tenkte jeg å vise et punkt som heter Milt 6, som er et superpunkt, synes jeg i hvert fall. Det er jo på en meridian som heter Milt-meridianen, og Milt er kanskje ikke noe vi snakker veldig mye om, sånn helsemessig, annet enn at den er jo selvfølgelig fin å ha, for den sitter jo i kroppen, og immunforsvaret og blod er vel det vi kjenner det mest som i vestlig tankegang. Men i kinesisk medisin så er jo Milt veldig, veldig fundamentalt og viktig system. Da. Det er jo ikke bare organet, det er jo et helt system. Og det er det vi kaller en partner med mage. Så mage- og miltsystemet, det snakker man veldig mye om, og vi kan vel egentlig sette en liten sånn likhetstegn til fordøyelse, sånn som vi kjenner det i vestlig tankegang. Da. Men dette milt 6-punktet, det er godt for utrolig mye, en lang liste. Men generelt selvfølgelig alt som har med fordøyelse å gjøre, hvor viktig dette systemet er for det, og men også veldig mange andre ting i kroppen. Ernæring av alle typer vev, hud, pels, fertilitet, mye som har med reproduksjon generelt å gjøre. Det er faktisk en kontraindikasjon på det punktet her, og det er at det kan fremme fødsel. Så hvis du har en hund eller hest som er drektig, så anbefales ikke å bruke det hvis det ikke er et overtidig svangerskap eller drektighet. Da. Og grunnen til at jeg har lyst til å velge det punktet i dag, det er faktisk på grunn av min egen hund. Fordi henne skal til tannlegen på mandag. Og det gruer jeg meg litt for. Hun vet jo ikke så mye om det, men hun er jo 15 år om 3 uker. Så det å ta narkose eller sedering er liksom en ganske stor belastning for kroppen, så det gruer vi oss ganske mye for. Hun fjernet jo faktisk milten for 6 år siden snart. Det er ganske lenge, og det har i og for seg gått bra det. Hun er jo en vital frøken, selv om hun er blitt en liten oldis. Men tannstein, det er det ikke så lett å komme unna. Særlig generelt for seniorer, men også for dette mage- og miltsystemet, fordi vi sier i kinesisk medisin igjen at det er viktig å ha dette systemet så i balanse som mulig når vi snakker om
munnhelse. Og der kommer jo blant annet tannstein inn. Så derfor har jeg lyst til å være litt ekstra på det punktet i forhold til henne, siden hun skal til tannlegen. Men det er også en annen grunn for at jeg har lyst til å ha fokus på det punktet. Og det er fordi at det er et veldig bra punkt å bruke for dyr og mennesker, hvor kroniske tilstander, altså ting som har vedvart i kroppen, da, har vært til stede i kroppen en stund. Da er det veldig, veldig godt å bruke dette punktet. Så det er den andre grunnen til at jeg har lyst til å bruke det, så kroppen hennes på en måte får litt ekstra støtte når den skal igjennom litt på mandag. Og dette punktet ligger da på bakbeinet på innsida, på leggbeinet. Jeg skal vise en plansje, jeg har ikke med henne i dag for å vise, og det er litt vanskelig å vise egentlig via video. Det ligger, det er jo en egen måleenhet i kinesisk medisin, og den skal ikke gå igjennom nå, men den er jo på en måte viktig for å få det helt presis da, å finne dette punktet. Så derfor kan det være at du synes det er litt vanskelig å finne det. Men hvis vi sier oss at vi deler dette leggbeinet, det vi kaller tibia, hvis vi deler det i, først i to, og så deler vi den nederste halvdelen som går mot hælen i to igjen, så ligger det midt imellom der. Veldig sånn enkelt og banalt forklart. Jeg skal vise på en plansje her så dere ser. Jeg har det for hund, ikke for hest, men det er jo på en måte det samme for hest da. Og dette punktet kan man da fint massere, behøver ikke å trykke hardt, men å massere det i sånn 30-60 sekunder, 2-4 ganger om dagen, det er en veldig fin måte å stimulere dette punktet på da. Og så følger man alltid med på respons hos dyret når man gjør noe nytt eller annerledes med kroppen enn det den er vant til. Så da skal jeg vise. Skal jeg se om jeg klarer denne speilvendt-variasjonen i varianten, mener jeg, fordi det er ikke alltid så lett. Men det er det nederste svarte punktet der, som jeg prøver å holde fingeren min. Så hvis dere da ser, så er det kanskje ikke så lett å finne, men det er, skal vi se, der, litt bedre. Der ligger dette mildt 6, SP06. Sånn, da har jeg vist. Og det ligger da på bakkant, altså mot baksiden av bakbeinet, kan du si, på selve det leggbeinet da, så på bakkant av det. Så det er et punkt som jeg har i fokus nå for min egen hund, og som jeg vet at veldig mange dyr kan ha nytte av. For utenom disse som er da drektige, i hvert fall tidlig i drektigheten da. Så det er et kjempebra punkt, og det bruker jeg også veldig ofte når jeg behandler hunder. Så kan jeg jo nevne noen fordeler da, som vi sier, eller noen indikasjoner for når vi kan bruke det. Skal vi se om dere håper kjenner igjen, de fleste kjenner jo igjen det jeg leser opp, men noen av de er jo litt sånn, hva skal jeg si, kinesisk fagtermer, så det kan være litt sånn kinesisk. Men vi sier at det er et masterpunkt for den kaudale delen av magen, altså den bakre delen av magen. Det tonifiserer yin og blod. Ved diaré-tilstander så er det godt å bruke. Ved genital utflod så er det godt å bruke. Det fremmer fødsel, akkurat det jeg nevnte i forhold til kontraindikasjon der. Ved infertilitet er det bra å bruke. Lammelse i bakbeina, generelt alt som har med bakpart. Impotens, irregulær hjerterytme, brokk, urininkontinens og søvnproblemer. Og så er det dette at det ikke skal brukes da under drektighet. Hvis vi tar indikasjoner når vi snakker tradisjonell kinesisk medisin, så sier vi at det styrker splin, altså det styrker miltsystemet. Det fjerner damp, som er en egen fagterm i kinesisk medisin. Det fremmer funksjonen av lever og lever-qi, altså den vitale energien til leversystemet. Det nærer blod og yin igjen. Det fremmer urinering,
Det regulerer livmor og menstruasjon. Det beveger blod og fjerner blodstase. Det kjøler blod. Det lindrer smerte og beroliger sinnet. Så det er ganske mye. Og sånn er det med noen punkter. De er veldig mangfoldige, allsidige. Og det er en av grunnene til at jeg er veldig fan av dette punktet generelt, da. Så det var en liten sånn innføring i bruk av mildt 6-punktet, og hvorfor det kan være bra å bruke for å støtte kroppen litt ekstra i ulike tider. Så da synes jeg at det var en fin ting å dele i dag. Og så må jeg også få nevne at vi nå har early bird på en del av utdanningene våre. Så hvis du er interessert, så må du for all del sjekke ut det. Da får du 5000 kroner i rabatt, så det er jo en god del å spare. Så hvis du allerede har begynt å snuse litt på utdanningene våre, så må du sjekke ut de. Det har jeg lagt i kommentarfeltet der, eller i hvert fall i teksten, så du kan gå inn på utdanningene våre og se der. Og det var jo selvfølgelig ikke helt frem til vi starter opp igjen neste år, men det er et tilbud vi kjører nå. Så det må dere sjekke ut da. Så hvis det ikke er noen spørsmål, jeg kan ikke se at det har kommet inn nå, så da får jeg heller sjekke det etterpå. Men det er bare å spørre hvis det er noe dere lurer på rundt bruken av det akupressurpunktet, eller eventuelt andre. Eller noe rundt utdanningene våre. Alright? Ja, men da skal jeg avslutte her, så får dere ha en fin, fin kveld. Ha det bra!